liksom som har lovet, så skal jeg jo svare på spørsmålsrunden som jeg har. Så da kan jeg bare begynne. Jeg begynner nederst da. Kan du melde deg på Paradise Hotel 2013? Det kommer jeg ikke til å gjøre. Det at jeg skrev at jeg kom til å melde meg på Paradise Hotel 2012 var jo fordi at jeg ville ha oppmerksomhet og flere lesere. Så det var jo egentlig bare tullet da. Men det skjønte jo de fleste. Når kom bildene fra dåpen som de skulle gjøre? Bildene fra dåpen har jeg jo lovt veldig lenge at jeg skal legge ut, men så har det vel aldri blitt gjort. Og litt sånn er det å være mamma. Det blir ofte ting som man tenker å gjøre som ikke blir gjort når man har tenkt å gjøre det. Så, men det kommer sikkert etter hvert da. Jeg hadde litt andre kommentarer enn mellom meg her. Hvor mye la du på deg under graviditeten? Når jeg var høygravid, sånn skikkelig svær, så veide jeg 64 kilo. Hvor mye har du gått ned? Da har jeg gått ned. Nå veier jeg 55 kilo, så da har jeg gått ned. Jeg har gått ned 1 minutt, jeg er trøtt. Jeg klarer ikke å tenke. Jeg gidder ikke. Er du som du var før du ble gravid? Jeg vil jo si at kroppen min er så nesten det samme. Det er jo litt forandringer selvfølgelig, men jeg er veldig fornøyd med kroppen min, sånn som den er nå. Så. Hva veide du før du ble gravid? Jeg veide 50 kilo før jeg ble gravid. Er du en sunn person? Jeg prøver å spise sunt i perioder. Men så er jeg også veldig sånn at jeg er ikke så veldig flink til å lage mat, så da blir det ofte litt sånn lettvint lesning, og det er jo ikke så veldig sunt. Men som sagt, så prøver jeg å gjøre det i perioder. Hva ønsker du å oppnå i livet? Jeg ønsker å oppnå... Ja, det er egentlig veldig mye jeg ønsker å oppnå. Jeg vil veldig gjerne bli jordmor. Det er mitt store ønske, jeg får en sånn jobbsituasjon i alle fall. Ellers så vil jeg jo bli rik og... jeg vil ha 2 barn. Kanskje 3, men det får jeg se på. Jeg vil ha en perfekt mann. Han må være perfekt. Jeg kommer ikke på noe mer akkurat nå. Jobber du? Nei, jeg jobber ikke akkurat nå. Akkurat nå så er jeg hjemmeværende som mamma. Skal du utdanne deg? Ja, det skal jeg. Det ble så hæsselt. Jeg er ganske trøtt, så... Skal du være med på Unge Mødre nå til høsten? Det tror jeg de fleste har fått med seg at jeg skal være. Sesongen begynner i september, tror jeg. Så da må alle følge med på TV. Skal vi se... Om du skal, hvordan tror du det blir? Jeg har sendt gjennom en del ferdigklippet episoder, så jeg vet at det blir veldig bra. Så
så jeg gleder meg egentlig bare til det, og har ikke noe sånn nerver eller noe sånt. Så nei, jeg tror det blir veldig bra. Tjener man penger på å være med på Unge Medier? Nei, jeg tjener ikke noe penger på å være med på TV-serien. Jeg synes egentlig det var gøy å kunne være med, så for meg så gjør det ingenting at jeg ikke får penger for det. Har du et stort press på deg og lignende? Jeg har jo ikke noe press på meg egentlig, liksom, tenker jeg da. Press? Jeg vet ikke. Alle har jo press på seg. Så vil jeg si at jeg har noe mer enn i større grad enn andre folk. Hvor er det du har flyttet? Er det i nærheten av der du bodde? Jeg har flyttet veldig nært til der hvor jeg bodde. Altså det er liksom bare sånn et par kilometer unna. Så det er veldig nært til bestemor og Thomas Daniel. Så det er jo bra. Skal vi se. Og så mange andre kommentarer i mellom. Der ja. Hvor lenge har du tenkt å amme, om du fortsatt gjør det? Ja, jeg ammer fortsatt. Jeg er full amme. Eller sånn, han får jo også en del mat og sånt, så jeg ammer ikke like mye som jeg gjorde i begynnelsen, men jeg er full amme fortsatt. Men det har jeg tenkt å slutte med da. Fordi han er jo blitt et halvt år, og han kan finne frem selv, så da føler jeg at han kanskje blir litt stor for det om andre mener noe annet. Så, ja. Hvor er den hvite jakka din med pels på, pels og hetta fra? Den er fra Vero Moda, tror jeg. Ja. Har du flyttet inn i leiligheten nå? Ja, det har jeg. Jeg har flyttet inn for et par uker siden. Så ja, vi har vunnet en bitteliten stund. Trives med det. Du ser fantastisk ut, og sønnen din har søt. Spørsmålet mitt her. Hva gjorde du og gjør du for å bli kvitt babyvekten? Satte en veldig stor pris på svaren. Jeg har egentlig ikke gjort noe spesielt. Det jeg har gjort er springe rundt som en gal i huset. Men når man er mamma, så beveger man seg veldig mye. Eller sånn. Man gjør jo mye ting, og så bortsett fra det så har jeg en veldig høy forbrenning. Så det er jo egentlig, det tror jeg er det som er grunnen til at jeg har mistet vekten min så fort. Jeg har alltid vært en tynn jente, jeg har aldri vært tjukk. For det er min dritt jeg har spist, så nei. Altså, jeg tror egentlig det kommer litt an på om du har anlegg for å ta av deg lett eller ikke. Å, det er så koselige kommentarer. Kan du vise meg video hvordan du bruker spraybrødningssprayer? Skjønner du ikke hvordan du får det så jevnt? Akkurat nå så har jeg ikke tid til det. Men jeg kan sikkert ta og lage en video med hvordan spraybrødner med meg selv. Det kan jeg sikkert gjøre en annen gang. Hvordan er forholdet mellom deg og barnefar nå? Jeg skal ikke egentlig uttale meg så veldig mye om hvordan forholdet var sånn nå. Altså, jeg vil, nei, jeg gidder ikke prate om det. Droppe den. Har du kjæreste? Jeg har ikke kjæreste. Jeg er ikke single.
Hvor kjøper du klærne til Nathaniel? Jeg kjøper veldig mye klær på hans Møres. Jeg synes de er veldig fine, sånn fint og billig. Der, og så er det veldig mye forskjellig. Synes du at unge mødre er like flinke som eldre mødre? Jeg synes, altså, det kommer jo egentlig helt opp til person. Om man er flink, ikke om man er ung eller gammel. Så jeg tror ikke det har noe å si, egentlig. Så det finnes eldre mødre som tror de er dritflinke, og liksom bare fordi at de er eldre. Altså, jeg opplever veldig mye på bloggen, at jeg får sånne kommentarer fra andre mødre som tror de vet så mye bedre og alt mulig, fordi at de har levd et par år lenger enn meg. Så det er jo ikke, det er jo ikke fakta. Så sånn tar ikke til meg, egentlig. Vurderte du å ta abort da du ble gravid, eller var det planlagt? Vurderte abort, vi gjorde vel ikke så veldig sterkt, men det var absolutt ikke planlagt. Når jeg var rundt 6 uker på vei, så bestemte vi oss for at, eller pappaen til en sånn del var veldig, han ble veldig glad når han ble gravid, og det gjorde jo også valget mye lettere for meg. Altså, det var mye lettere for meg å beholde det. Om han skulle vært skikkelig liksom negativ mot det. Da vet ikke jeg hva utfallet hadde blitt. Så har jeg egentlig han til å takke, da. For at ting er som det. Hva er det mest negative med å ha en baby nå, og hva er det mest positive? Så jeg regner med at ikke alt går på skinn. Du kan fortelle litt om vognen. Ja. Det mest negative med å ha en baby er jo det at du mister frihet. Og det er liksom, du kan ikke, når vennene dine drar ut på fest, eller skriver statusen på Facebook og sier ja, nå skal vi dra til å drikke og sånn. Liksom, du kan ikke være så spontan. Du kan liksom ikke gjøre ting som du brukte å gjøre før. Men det er ikke noe problem for meg, i hvert fall. Åh, så her synes jeg man. Ja. Kan du fortelle litt om vognen din, og hvorfor? Jeg glemte å si hva det er positive, altså. Det positive med å være mamma, det er alt. Jeg kan ikke dreie ut en spesiell ting. Altså, alt med å være mamma er positivt for meg. Jeg angrer ikke et sekund på at jeg har altså, valgt å bli mamma i ung alder. Det er ikke noe jeg angrer på. Hvis du fikk en jente, hva ville du at navnet skulle vært da? Jeg hadde navn på undervidere på ordinær ultraled. Så hadde jeg jentenavn 100% klart. Fordi jeg var så sikker på at vi skulle få jente. Så nei, navnet kan jeg dessverre ikke dele med dere. Fordi at det kan være til å bruke senere hvis jeg får en jente. Så du vil ikke at jeg vet at jeg har en fans. Jeg vil ikke at så mange sine unger skal hete det samme som mine. Så dessverre. Hvordan var fødsel? Det er ikke til å skjule at det å føde er jævlig vondt. Det er det sykt vondeste. Fy faen, det vondeste jeg noen har opplevd. Det kan ikke beskrives. Men samtidig så er det også det beste jeg har opplevd. Så det er liksom en helt syk opplevelse. Altså, det er noe jeg gleder meg til å gjøre igjen.
Men altså, det høres helt sykt ut, for det er jo dritvondt. Men de som har føde, skjønner det, hva jeg mener med det. Tok du epidural eller fødte du uten smertestillende? Jeg hadde epidural fra... Når jeg hadde 6 cm åpning, så fikk jeg epidural. Hadde jeg jævlig vondt. Og det å få epidural var som å komme til himmelen. Det var utrolig deilig, for å si det sånn. Jeg hadde også litt lystgass, men det funket ikke på meg. Jeg bare lå der, men jeg måtte bli helt borte. Jeg syntes ikke det var noe bra. Så... hvilken selvbrunning bruker du? Jeg bruker faktisk... jeg kan hente den, så kan dere se.